President, for det store flertallet er søndag en hviledag, hvor det ofte foregår felles aktiviteter basert på frivillighet, for eksempel innen idrett, korps, kirke eller nabolag. Dette er dagen da vi kan ta oss fri som familie, med venner, samtidig og sammen. Regjeringen, president, vil ha søndagsåpne butikker alle vanlige søndager. Det betyr at den eneste felles hviledagen vi normalt har i løpet av en arbeidsuke, står for fall. Handelsnæringens organisasjoner og fagforeningen som organiserer ansatte er samstemte mot dette forslaget. Det er heller ikke flertall i folket. De som organiserer folk ser konsekvensen og ringvirkningen av at søndagen blir som en hvilken som helst annen arbeidsdag. Det lyder hult når regjeringen hevder at det blir en mulighet, ikke en plikt, å holde søndagsåpent. Vi vet nok om konkurranseeffekten som følger av åpningstider. Hva er alternativet for småbutikken når det store kjøpesenteret holder åpent? Frisørsalonger og andre butikker i kjøpesenteret med søndagsåpent har knapt noe valg. De må følge senterets åpningstider. Forskning fra Fafo viser at søndagsåpne butikker samfunnet sett vil omfatte nær 300 000 sysselsatte. Hvordan vil det prege samfunnet? Vil kommunene for eksempel måtte legge til rette for søndagsåpne barnehager? Det er ikke opplagt at alle skal ha hviledag på samme dag, sier kulturministeren. Nei, president, det er ikke opplagt, men vi kan som fellesskap velge det. Vi kan ta gode valg som samfunn. I dag er det mange som må jobbe på søndager, som holder Norge i gang, sykehus, de som rydder vei. Likevel, for de aller fleste av oss, er det slik at vi kan regne med å ha fri denne dagen. Det er et kulturelt kjennetegn ved oss som land at vi har fri, en roligere dag, en annen takt, tid sammen, til andre behov enn å handle. Nå er dette forslaget ute på høring. Så langt tyder reaksjonene på bred motstand, og mitt spørsmål er da, er dette en reell høring? I den forstand at regjeringen vil trekke forslaget hvis motstanden mot det i høringen skulle tilsi det. Statsminister Erna Solberg. President, Arbeiderpartiet har i en årrekke gjort en heroisk kamp mot å utvide åpningstiden i Norge. Mot å sørge for at Norge blir et åpnere land, for å brekke opp monopoler og for å bidra til det samfunnet vi ser i dag. Og vi ikke lenger må løpe til butikken for å nå den klokken 16:30, men hvor vi faktisk har et samfunn hvor butikken er åpne, sånn at det tilpasser et moderne familieliv. Det er sånn at det at vi lever litt ulike liv i som familier, betyr at samfunnet også bør være litt ulikt og ha ulike åpningstider. Etter vår mening er det sånn at åpne butikker på søndagen og muligheten til søndagshandel er en del av det å sørge for at hver familie kan gjøre sine valg om hvordan de vil leve. Jeg mener altså at det ikke er en plikt til å ha åpne på søndager, det er en mulighet til å ha åpne på søndager. Om det er økonomisk gunstig for butikker å ha åpne på søndager, så vil de gjøre det. I dag er det 85 kommuner i landet hvor butikkene har lov til å være åpne. Og hvert år kommer det konfliktsaker opp hvor butikker, hvor kommuner får nei til å ha åpent på en søndag, fordi fylkesmannen mener at de ikke er turistaktige nok. Derfor ser vi for eksempel i kommuner som Hafjell, Lillehammer, at butikken på Hafjell har en av de absolutt største omsetningene av alle butikker i området. Hvorfor det? Jo, fordi at Hafjell blir karakterisert som en turistkommune, og dermed reiser folk fra Lillehammer for å handle på en søndag hvor butikken er åpen. Det skaper også ulikheter rundt omkring. Vi mener altså at denne valgfriheten er viktig for familier. Valgfriheten gir muligheter. Det er ingen plikt til å åpent, og det er heller ingen plikt til å handle. Hver familie kan velge sine aktiviteter og sin deltakelse. Og det er heller ikke sånn at vi har påtvunget lørdagsåpne barnehager fordi butikkene er åpne på lørdag. Støre. Jeg fikk altså ikke svar på spørsmålet, president, men det får vi da se når høringen nærmer seg slutten. Hver familie har sine behov, det er riktig. Det er jo ikke da slik at dette bare handler om den friheten vi har til å kunne handle. Det kan vi altså til 23.59 på lørdager, stort sett alle steder. Det handler også om den friheten folk til å si at de har fri. Og for 300 000 og fler, så vil dette handle om at du har ikke friheten til å si at du har fri på søndag. Fordi det følger av det at du må arbeide når senteret holder åpent. Og de ordningene statsministeren beskriver, det er jo ordninger som viser at vi har et fleksibelt opplegg. At det er mulig å handle. At du ikke kommer til å gå i beit på det du trenger. Men vi har altså én dag i uken som en felles norm hvor vi har fri. Det er også en miljødimensjon i dette. Og jeg har lyst på å stille statsministeren det spørsmålet om at den økningen i aktivitet med å
holde bygg åpne, transport og så videre, vil ifølge forskning som er kommet nå tilsvare det vi kutter i utslipp og ha elbiler. Det blir nullet ut om vi får søndagsåpne butikker. Er det bidraget til den omstillingen vi trenger på klima? At vi får en dag til med kommersiell handling i landet, den ene dagen vi ellers kunne sammen tatt fri på? Solberg? President, vi har i dag et fleksibelt system, fordi Arbeiderpartiet ble nedkjempet på 80- og 90-tallet. Fordi vi skapte et åpnere samfunn. Fordi Arbeiderpartiet har brukt de samme argumentene, kanskje ikke miljøargumentet, men de samme argumentene i hver debatt. Den gangen butikkene stengte 16:30, så brukte Arbeiderpartiet de samme argumentene. Den gangen det var vanskelig for kvinner å være i heldagsjobb, fordi man ikke fikk tid til å nå butikken, ja, da bestemte Arbeiderpartiet seg for at det var viktigere å ta vare på og begrense åpningstiden i butikkene enn å gi familiene mulighet til å gjøre de valgene de selv ville. Så er det sånn at søndagsåpne butikker utvider ikke arbeidstiden i Norge. Den bidrar faktisk til at det er samme typen arbeidstid. Det betyr at noen vil jobbe på noen søndager, men det vil sannsynligvis også skape flere jobber som åpningstidene allerede har gjort. Hvor det er flere jobber for studenter, flere muligheter for tilleggsaktiviteter, flere muligheter for å klare seg fremover for de som er unge og som trenger en start inn i arbeidslivet. Det har økt tjenestesektoren i vårt samfunn at vi har utvidet åpningstidene.